finne ut av Stones for deg selv. Og noen har jo Mick Taylor-året, noen har Longwood, noen har Brian Jones. Men for meg så har det alltid vært Exile, og spesielt det her med denne villaen og hvordan den ble bygd. Og så har du skrevet en del om Exile før, og Nellcote, men etter hvert som jeg begynte å lese bøkene til Dominic Tarlet, du har med en her, det er en amerikansk journalist, Robert Greenfield, som også har skrevet en bok, så var det så mange spørsmål som på en måte jeg ikke fikk svar på.